69, det jeg iallfall husker godt, det var at jeg ble nominert til Stortinget for første gang. Og jeg kom inn som første varamann, og var da i den perioden fram til 73 veldig mye på Stortinget. Vi vil ikke komme til å melde Norge ut av NATO i morgen. Vi sier at vi står i NATO inntil vi greier å finne de ordningene som vi mener er bedre. Ja, 1969 for meg var jo det landingen på månen. Menneskets første fotavtrykk på månens overflate. Og jeg tror vel at det knapt finnes andre begivenheter som har hatt like stor betydning for menneskeheten. Og det var et mykt støt i det de traff overflaten. For meg var 1969 viktig ved at det unevnelige ble nevnt. At man kunne ta seg den frihet. Selv om de ikke oppnår full seksuell tilfredsstillelse, eller det som kalles orgasme, så spiller de kanskje denne rollen mer eller mindre vellykket, slik at mannen tror i grunnen at de har det bedre enn de har det. Det var feststemning i Kirkenes i går, med flagg til topps og bilder av kronprinsparet og flagg i utstillingsvinduet. Og så landet flyet på Høybukkmoen. Ankomsten betyr altså begynnelsen på en 10-dagers tur for kronprinsparet. En tur som skal gå over store deler av Finnmarksvidda. Ettersom det ikke er noen protester å høre, tar vi oss den frihet å avlegge hippiesene et besøk. De har hørt om denne nye ungdomsbevegelsen? Jo da, de har lest om det. I forbindelse med ord som for eksempel narkotika, langt hår, ekstrem pasifisme, provos og lignende. Bevegelsen er i eksplosiv utvikling over hele verden, sies det. Jeg studerte jo i USA og så hippiebevegelsen, i hvert fall i begynnelsen av den. Den utartet seg jo mer i utlandet enn den gjorde her hjemme hos oss. Mye om kjærlighet, altså, i hvert fall jeg. Jeg elsker jo bare om kjærlighet. Jeg hadde jo aldri noen sans for det greiene. Må prøve å lage kjærlighet og omsorg og solidaritet på en annen måte enn å legge seg i gress og røyke hasj, altså. Hvilke forventninger har dere selv til kjærligheten? Det må bli noe stort. Store forventninger. Hvor vil dere plassere seksuallivet i et vellykket kjærlighetsliv? Det er nødt til å ha en forholdsvis sentral plass. I hvert fall når det inngår et samliv. Er vårt seksuelle liv av slik betydning for oss selv og våre nærmeste at vi bør spandere omtanke på det, dr. Svinland? Mette Jansson ville jo at det skulle snakkes om, og jeg tror den serien hennes hjalp kolossalt mange. Jeg blir ikke klok på det. Du blir ikke klok på det? Nei, jeg forstår det ikke. Jeg synes nettopp at jeg likte det i går. Jeg satt og hørte på mens min mann gikk og la seg. Det er jeg imot. Det er imot? Ja. Det er noe styggdom i foreldretiden. Det er forgiftet tusener av norsk ungdom. Den seksuelle forhold og den tryggheten man kan ha i et samliv er jo helt avhengig av at man har lært prevensjon man kan stole på. Min bror sa til hvorfor i all verden er det så alvorlig, og jeg sa da til ham at du må ikke tro at sex er noen fornøyelse her i Norge. Av de avgjort mer tekniske midler er det vel først og fremst kondomet som er mest brukt? Kondomet er svært mye brukt, og det består av en tynn gummihinne, en tynn gummi som nærmest trekkes over penis etter at den er stiv, som en strømpe. Ja, dette er vel ikke noe man stusser så veldig mye over i dag, men jeg kan godt tenke meg at på den tiden så vakte det oppmerksomhet og en god del diskusjon. Her har vi et kondom utrullet.
Jeg hadde liten tid, jeg kom rett fra kontoret, og så løp jeg inn til Andreas Rud og spurte, har dere kondomer? Og da vi får 12 stykker, og blir det for lite, så jeg så på klokka, så sender vi et bud ned etter flere. Til bruk for kvinnen har vi spiralen. Hun er jo en pioner på dette området i Norge, Erblegen, og har jo brent for det i hele sitt liv, som, ja, både som opplysningsperson og selvfølgelig også som fagperson, som lege. Moralens fremste voktere. Hun var jo redd for den type synspunkter og informasjon, ikke sant? For dette her var jo noe som skulle foregå bak gardinen, holdt på å si. Oppriktig talt av fru Mette Jansson, det går ikke an å servere slikt. Jeg håper de skjønner fru Mette Jansson, at tukling med sex har vi aldri likt. Stortingsrepresentant Lars Korvald, de er parlamentarisk leder for Kristelig Folkeparti, og de advarte allerede på forhånd mot at fjernsynet skulle gi seg kast med den programserien som altså ble avsluttet for noen dager siden. Hva er deres hovedinnvending nå når de har sett programmene? Jeg tror at dette er forhold som hører hjemme innenfor ekteskapet, som hvert ektepar får avgjøre for seg, og i fortrolighet og i den veiledning som de kan få. Det er jo merkelig holdning dette her. Våk dem de, ja våk dem de, dette er pornografi, det rene skjære griseri. Og fysj, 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 fysj. Fish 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 fish. Dette er situasjonen i nedre delen av Figgjoelva på Jæren i dag. Det som skulle være spill levende laks ute i elva til glede for sportsfiskere og andre, ligger nå på stranda halvveis oppråtnet. Lensmannsbetjent Knudsen, hva tror de grunnen er til denne laksedøden i Figgjoelva? En må vel rekne med det må være en form for forurensning. Vi hadde ikke noe spesifikt lovverk når det gjaldt utslipp til luft og vann. Vi hadde ikke noe skikkelig kontrollinstanser heller for å sjekke opp. Det er noe som er bygd opp etterpå, gradvis. Vi er de fleste av oss svin. Og det er vesentlig at vi blir oppmerksom på dette, sånn at vi kan rette på vår oppførsel. Det var jo ikke det at folk var svin eller griser. Det var jo det at det ikke var noe sted å gjøre av det. Folk rasteplasser eller noe. Ja, det at folk kaster fra seg søppel ukontrollert, det medfører jo ikke bare estetiske ulemper, men også helsemessige ulemper. For eksempel at slike ukontrollerte søppelansamlinger da vil virke som utklekningsanstalt for skadedyr, som også da kan spre smittestoff. Hold Norge rent aksjon, det er veldig mange som kjenner den. Og jeg ble valgt til formann der, og vi tok straks kontakt med Kjell Aukrust for å få til spørre om han ville tegne en tegning for oss, som vi kunne markedsføre dette med. Og før det var gått en halv time, så var Kjell Aukrust nede på kontoret han. Og så satte han seg ved bordet, og så begynte han å tegne, og plutselig så var Ludvig der. Han der karen der, han er født i friluft under en høytryksrygg og oppflasket på halvlunken boksmjølk. Ble glad i naturen, kjøpte deretter ryggsekk med boksåpner og slo øyeblikkelig gjennom som turist. Har senere vakt oppmerksomhet ute i naturen ved å etterlate seg en pen samling med søppel. Hvert år er det rundt 3000 mennesker som legger i vei langs stiene i Ørlandsdalen. En tur gjennom dalen fra Finse til Aurland savner sidestykket kanskje hele Europa. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. Going where the weather suits my clothes. I 1965 så hadde Oslo laget en prognose som forutså at Oslo ville få kraftmangel i begynnelsen av 70-årene. Skal altså Oslo lysverke for å skape en kraftkilde av Aurlandsdalen? Jeg satt som formann i lysverkstyret i 11 år, var det vel. Og i ettertid så må jeg jo si at jeg tror vi gjorde det absolutt rette. Ja, den utbyggingen i Aurland var jo den, vi kan man kanskje si, den siste store kraftutbyggingen i Norge uten den store motstand fra miljøvernere og vassdragsvernere, for å si det sånn. Innenfor naturvernerne så var det faktisk noen som ville ha kjernekraft på den tiden. Utnyttingen av atomkraften var et produkt av krig. Formålet var ødeleggelse.
men vi er for lengst kommet dit at den samme kraften temmes og brukes for fredelige og byggende formål. Det som er gjort er jo en studie av et prosjekt som man kan tenke seg å bygge. Og det står enda atskillig arbeid igjen å gjøre før man kan gå løs og bygge verket. Når kan det begynne? Det vil være økonomisk gunstig å introdusere atomkraft i vårt kraftsystem fra en gang omkring 1980. Nei, jeg er glad så lenge vi har sluppet det, fordi at hele det spørsmålet om lagring av uranbrensle, da, det er jo egentlig ikke løst. Det er et konstant problem. Det er mulig at man kan løse det, det vet ikke jeg, men jeg er skeptisk til det. Det er jo helt klart at den kommer, men når den kommer, det vil avhenge av mange ting. Og så fikk vi da oljefunnen i Nordsjøen, som gjorde at behovet for kjernekraft ble mindre. Det har ikke vært noe ulykke for kongeriket Norge at vi bygde Ocean Viking og at den plattformen fant olje ut på Ekofisk lille julaften 1969. Was this a surprise for you, finding the oil at last? I wouldn't say it was a surprise, we've been looking for it. I'll say this, it's kind of nice. Jeg var jo tillitsmann på Aker når vi begynte å bygge Ocean Viking i 1966. Vi måtte få inn indianer, ikke sant, fra Alaska til å gjøre jobbene høyest oppe i boretårnet, fordi de tålte å jobbe i sånne høyder. Jeg måtte jo dit ut fordi vi skulle kontrollere hvordan det var med hygieniske forhold. I første omgang ble det da pekt på at det var jo ikke dametoaletter der. Det eneste årsaken til at de ikke hadde installert dametoaletter, det var jo selvfølgelig for at de hadde bestemt at her skulle ikke kvinnfolk ha noe å høre. Det er jo litt komisk å skylle på toaletter, da. Men, det ble noe gjort. Vi har i dag tenkt å avlegge et besøk her i Norsk Supperåd. Det er et informasjonsorgan for supper, og i Supperådets nybygg her på Øksneset finner vi rådets formann. Det er informasjonskonsulent Balle Klorin. Du har vært ansatt her 2 år. Balle Klorin. Har du inntrykk av at dette med supper er i skuddet? Nei, det er bare ikke. Det er ikke i skuddet det. Helt ut. Supper er ikke inne. Nei, hvor mange har de ansatt her? 400-500 stykker. Ja, det er klart, når du sitter og ler av det, så er det er klart, det er fordi at det er noe i det, ikke sant? Ellers så har du ikke ledd. Det er jo en del supperåd rundt omkring. Det er jo ikke noe, de lager ikke bare supp. Oi, oi, oi. Flere og flere har forstått at suppen hører med til det de gjør. Hva er det de gjør da? Tid om igjen. Nå må vi passe på å spise suppe foran til forrette. De gjør ingenting her. Og så 400 alt av det. Ja, 5, 4, 6. Ja, ja. Denne valgkampen har i langt større grad enn tidligere vært preget av at politikerne oppsøker folk der de befinner seg, enten hjemme, på arbeidsplassen, også på gaten. Torbjørn Berntsen, tror de at dette er fremtidens form for valgkamp? Ja, jeg tror avgjort at vi kommer til å satse mer på det i fremtiden. Ja, det ble jo en del sånne bedriftsmøter. Jeg var jo først og fremst på Aker da. Vi vil gjerne da høre Torbjørn Berntsens mening om videre samarbeidet i NATO. Jeg var jo ikke noen sånn glødende NATO-tilhenger, men jeg måtte jo forsvare programmet. Om vi melder oss ut av NATO i morgen, så tror ikke jeg amerikanere slutter å bombe Vietnam. Jeg tror ikke at militærjuntaen løper ut av Hellas. Jeg tror heller ikke at
Portugal slutter å drive kolonikrig i Mosambik og Angola hvis vi melder oss ut av NATO. Ja, Torbjørn Bjørnsen, han er overbevisende, og han er fortsatt slik. Veldig folkelig, veldig rett på sak og rett fra leveren. Jeg tror det tar litt tid å komme ut derfra igjen. Jeg tror ikke det går over natta. Jeg var lidelig god også, det må jeg si. Jeg tror det er riktig som SF sier. Vi har blitt infiltrert under et overherredømme i løpet av 20 år. Det var stor strid i Sosialistisk Folkeparti og spenning da landsmøtet i partiet tok til i februar. Man tar nok ikke for hardt i om man sier at dette landsmøtet har alle muligheter i seg til å bli det mest dramatiske i Sosialistisk Folkepartis korte historie. Det var da ungdomsorganisasjonen brøt ut det og lagde marxistisk-leninistene. Men da marsjerte mindretallet fra møtelokalet i protest medan de sång internasjonalen. Det var jo mange av dem som drodla med tanken om væpnet revolusjon, ikke sant? De var jo kling idioter. Kjernen i SUF var jo studenter, ikke sant? Men det ble nok ikke den store tjoheien ut av det norske studentopprøret. De fikk jo aldri noe sånn skikkelig innpass i den arbeiderklassen som de skulle representere. 1. mai ble feiret i tradisjonelle former over hele landet med minnehøytidligheter, demonstrasjonstog og folkemøter. De fleste taler og plakater bar sterkt preg av at det er stortingsvalg til høsten. Vi vil møte 1970-årene med en bedre planlegging, med moderne metoder og fastere styring av utviklingen og forandringene. Vi vil gjerne spørre om en ting. Skal vi slippe utlandsk arbeidskraft inn i landet? Skal vi? Jo. Jo. Vi sier nei. Det var jo i 69 det begynte da, innvandringen, som skulle komme til å utvikle seg atskillig raskere enn mange trodde. Det var enklere å få arbeidstillatelse enn senere, men det var vanskelig å få bolig. Ja, god aften, det er innkvarteringen. Ingenting, uff, så leit. Sammenlignet med andre land er 50 000 et meget lite tall, men utviklingen de siste årene har vist at vi er inne i en ekspanderende periode. Tidlig om morgenen 16. juli på Cape Kennedy. Den 111 meter høye kombinasjonen av Saturn 5 og Apollo står som en søyle på utskytingsrampen. Det er utrolig greie. Helt på toppen ligger de tre astronautene, Neil Armstrong, Aldrin og Collins, fastspent i sine seter. Ja, jeg er i hvert fall temmelig sikker på at min puls var høyere enn astronautenes i det de tok av. 3, 2, 1, 0, all engine running. Lift off, we have a lift off, 32 minutes past the hour. Lift off on Apollo 11. Jeg skulle ønske jeg hadde sett i virkeligheten, for de måtte dele oss. Og da bestemte man seg for at Jan P. Jansen skulle være der borte, og jeg skulle sitte og kommentere her hjemme. Og flammene bak første trinns motorer var 180 meter lange, lysegule, intense. Vi ser skygger blant annet av raketten i den passerer skylaget. Jan P. Jansen og Tandberg, det var jo selve radarparet. Landingen gikk tilsynelatende alldeles uten problemer, men slik var det jo ikke, Erik Tandberg. Nei, de måtte styre unna i hvert fall ett krater. Så det gikk jo bra, men det hang faktisk i en tråd. Og vi visste ikke da vi satt i studio hvor dramatisk det virkelig var. Med denne landingen hadde amerikanerne vunnet romkappløpet. Et kappløp som begynte med oppskytningen av Sputnik 1 4. oktober 1957. Det var en periode med mange sovjetiske suksesser og mye vanskelige perioder for høyteknologinasjon nummer 1, USA. Men nå hadde de vunnet, og de hadde inntatt en ledelse som de har beholdt hele tiden siden. Mennene fra månen kom til Norge den 10. oktober, nesten 3 måneder etter at de reiste fra månen. Jeg var så heldig at jeg ble invitert til lunsj på slottet sammen med dem, og det var ganske stort å få møte dem og snakke med dem. Det er noe jeg sent kommer til å glemme. I need you, don't you know that? You're low, set my soul on fire. I can't stand.
hvorfor synger du disse sakene her i stedet for ting som Fred Jonsen og Romeo og Julie? Jo, for det er ting jeg liker mye bedre. Kort og godt. Mm. Det er jo, ja, hva vil du kalle dette her? Er det rhythm and soul, eller er det rhythm and blues, eller hva er det? Ja, en blanding av soul og blues og... Ja, jeg vet ikke. Er det noen spesielle du liker innenfor denne sjangeren? Mm. Aretha Franklin. Ja. Og... This is Springfield. Dionne Warwick. Stravinsky. Er det riktig i det hele tatt at man skal ha egne ungdomsprogrammer? Hvorfor skal ungdommen her sette seg i en slags særstilling? Hvorfor kan man ikke da begynne å lage programmer for pensjonerte eller for 50-åringer? Hva er årsaken til dette, at ungdommen på død og liv skal settes, gjøres til en slags isolert øy i et samfunn? Jeg mener at den unge generasjonen i dag, det er kanskje den første virkelig internasjonale generasjonen, takket være kommunikasjoner, og at man dermed kan prøve å lage programmer som ivaretar dette her, som viser dette. At NRK kanskje kan være flinkere til å gå ut enn de har vært. Franco-styret sier at studenturoa blir sett i gang av kommunister i utlandet, og at det derfor er spesielt nødvendig å sette i verk harde tiltak. Jeg er veldig, veldig skjedd. De kjenner deg, de kjenner din navn, de kjenner alt de vil vite om deg. Vi har vært hjemme der foreldre ikke vet hva det er blitt av studentene, av son og dotter, fordi de har flyktet, redde for å bli sett i fengsel. I Spania var jo en ettpartistat, altså det var jo et fascistisk styre under Franco, så de ville slåss for demokrati, ikke sant, for de kvitt Franco og få etablert et demokratisk samfunn. For vel to veker siden hadde juriststudenten Enrique Ruano sitt siste møte med politiet. Bortsett fra politimennene er det ingen som vet hva som skjedde. Men til slutt kom han ut fra et vindøye i 6. etasje, og da folk styrta til på fortauet, var han død. Kameratene tror han har hoppet ut i desperasjon på grunn av torturering. When the repression is bigger, you know the answer is bigger too. And so I don't think there's a way for them to crush the student movement. I'm sure it's not. Det er jo et faktum at Spania er ikke det vi vil kalle noe demokrati, men har dere noen forestillinger om det er riktig å reise dit under de nåværende omstendigheter? Ja, jeg synes det er riktig å reise dit, fordi at det er jo ikke Spania som arrangerer dette her. Det er en Eurovisionssak, og de har plassert finalen i Madrid. Det er ikke Frankos idé dette her. La canción número 12 representa a Noruega. Anne Bendiksen es el autor de música y letra. Intérprete Kirsti Sparboy. La canción se titula Oi, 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 so glad jeg skal bli. Oi, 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 so glad jeg skal bli. Når ikke lenger han har noen på sin. Oi, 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 da skal det bli fest. Og jeg skal være den eneste jeg. Jeg husker jo at den teksten da ble jo skjelt ut av en sånn språkprofessor ned fra Danmark. Denne tekst, den er ualmindelig slett. Den har direkte språklig meningsløshed. Når jeg kan slippe konkurrenterne fri, det er der intet, der hedder på norsk. Der er et stort lyspunkt i teksten, og det er øj, øj, øj. Man kunne ønske, at den ikke havde bestået af andet. Ja, dette var teksten til den som vant, da, så der ligger det mye dyp åndelig føde. Bung og bang og bang. The world we knew. Goodbye.
little boy with the runny nose plays in the street as a cold wind blows in the ghetto. Når valget er? Ja, det er mandag den 8. september. Det vet vel alle voksne mennesker i dag. Vet de hvilken dag valget er? Hvilken dag valget er, nei. Har de lagt noe merke til valgkampen? Nei. Har de bestemt om hva de skal stemme på, da? Nei. Det jeg vil understreke til alle som gjerne vil at denne regjeringen skal få fornyet kontrakt, det at de må ikke ta den for gitt uten å gjøre en innsats. Det var jo veldig close race på meningsmålingene da, før det valget, så det var jo veldig usikkert. God kveld og velkommen til valgstudio her i det nye fjernsynshuset. Lars Jakob, ja. Som alle vil vite er nå alle valglokaler her i landet stengt, og vi har allerede en rekke enkeltresultater og også en landsoversikt klar. Statsminister Borten, kan en alt nå snakke om en tendens? Ikke avgjort enda, fordi at det er jo ikke helt typiske kommuner for hele Norge som hittil er kommet inn. Jeg tror det er det mest spennende valget jeg har vært med på. Vi ser at den vipper ned på den siden hvor A og SF ligger på skåla, nemlig Arbeiderpartiet og Sosialistisk Folkeparti. Sånn var det hele natta. Oslo-avisenes forsider fortalte kanskje mer enn noe annet om hvor spennende denne valgnatten var. Morgenaviser som gikk i trykken ved to-tiden hadde ganske andre titler enn de som kom på gaten ved ti-tiden i formiddag. Det endte jo da med at Borten fikk et veldig knepent flertall. Han sovna med Bratteli og våkna med Borten. Hvordan er de, statsminister, fornøyd med samarbeidet i koalisjonen sett fra det parti de representerer, Senterpartiet? Ja, dem er for det første for lov til å svare at jeg tilhører ikke Senterpartiet, jeg tilhører Arbeiderpartiet. Og jeg er overhovedet ikke med i koalisjonen, det vil jeg ikke oppleve. Nei. Av yrke er jo de, og privat yrke er jo de gårdbruker, eller bonde. Nei, det er jeg ikke. Jeg er elektriker. Noe annet kontakt med jorda er jeg. Den mystiske gjest som vi ser, som dere ikke ser, dere skal ved hjelp av raske spørsmål til vedkommende finne ut i løpet av 5 minutter hvem vedkommende er. Er de under 30 år? Nei. Ja, det husker jeg. Huffa meg. Og så husker jeg at jeg brukte en sånn veldig høy stemme. Er de pen? Nei. Prøver å finne meg selv. Sekken ble pakka nå i dag. Jeg vet ikke om jeg tør dra. Litt flaut å gå rundt og bomme. Det du mangler i det. Det er nødvendig å finne seg selv. Det er ingen andre som finner deg hvis du ikke vet hvem du selv er. Og det er noe som man kan ta om igjen og om igjen for seg selv, også når de blir eldre. Og dette var det siste programmet i serien om 60-tallet. Her på NRK 2 er vi straks på plass med HBO-serien In Treatment. Og i kveld er det psykologen selv som får utløp for sine frustrasjoner. Kjekk å ha 50 år med